årsaken til at jeg er her er vel, det er vel to ting. Det er vel, jeg har jo status som fornærmet i saken. Men det betyr ikke at jeg hadde behøvd å være her. Jeg vil jo, jeg er veldig nysgjerrig på hvordan dette foregår. Jeg vil høre hva som blir sagt. Jeg har jo blitt dratt inn i denne saken og blitt en involvert part. Så jeg vil jo se hva som blir sagt og gjort her. Men hvordan ble du trukket inn i denne saken? Nei, jeg, eller saken startet jo med meg på mange måter. At jeg la ut på Instagram at jeg, eller hvor jeg antydde at Erland Bakke er sleip og lurer folk. Det endte vel med et søksmål fra Erland Bakke. Og da la han med en, som bevis, en mail som da angivelig skal ha vært sendt fra en klient. Som da hun nekter å ha sendt. Og da, det er jo ikke lov. Og da ble det rettssak, og da er jeg her. Nei, nå skal jeg bare se på en rettssak. Og den har da om en som fyr som jeg har kalt for bittere julefaen, har vel jeg kalt den på internett en gang, og eller på en liten story. Og da ble det en dårlig stemning, for han mente at jeg hadde vært ambassadør for et spillselskap. Og så begynte en slags sms-utveksling mellom meg og han, som endte med en snøball som begynte å rulle. Og nå sitter det folk inne her, så det er det som er, det blir starten. Men liksom, mener du at han fortjener å sitte her? Ja, det er jo derfor retten er her, så vi ser om, man, om retten fungerer, eller om, eller om man må gå en runde for å, fordi det norske systemet sikrer folk som opererer på den måten. Det er mye rykter, men vi får se om det er holdet eller ikke. Jeg, har, jeg står på mitt at han er en bitter jugefan, så får vi resten og se når vi går i døra om det er meg eller annet som tar feil. Han mener at du hengte han ut urettmessig på Instagram, så hvorfor gjorde du det? Han mener urettmessig. Jeg skrev at han er sleip og lurer folk. Nå er vi i rettssaken hvor han er tiltalt for å være sleip og lurer folk. Så tenker jeg det får være opp til hver enkelt person om det er urettmessig eller ikke. Jeg synes ikke det i hvert fall.